那白天都跟我爸呢，他那会白天。Yeah.
tomme, begynner å fylle opp plassen på oppsiden av bilen nå. Og i dette tilfellet er det bare for å markere måten de gjør dette her på. Og det kan jo brukes sannsynlig større mengder med skum hvis det er nødvendig, hvis det har vært en realistisk situasjon. Den motoren vi kan nå høre i bakgrunnen er en kompressor som gir oljetrykk til det skjærestyret de skal bruke for å komme inn i siden på bilen. Og bidra til å redde ut det skadekommende personer, men så måten du lar seg gjøre. Og det kan vel også si at det takket være den kronerullingen der de kan selv være med og ta penger for 3-4 år siden. Og der er jo andre ga penger til dette utstyret, så var Drangedal kommune en av de første kommunene i Telemark. Derfor er det en av dem som fikk sånn utstyr. Nå tar det altså to personer inn i Røde Kors-ambulansen. Hvis det her hadde vært en realistisk generell situasjon, så hadde nok er egnet. Det er flere av de andre som skjer da. Så det var taket av, og det var ikke. Stor applaus til lille store frøken Jannicke med pappaen min og jeg. Jeg prøver det. Jeg tenkte å grepe den anordningen med plass til frøen. Nei. Nei, den har ikke plass. Den kan du ha i neven eller utenpå. Nei, den kan du ha i neven. Ja, den går under grinen. Den kan jeg ha grinen på. Ikke sant? Nei!
Minnas du? Sa Titus spør. Du stannar opp og lyer etter glemte toner fra ei tid bakom det du veit. Ikke alltid denne såg er den fulle sanning. Somt er dikta. Somt er sant. Men kan hende Titus fant visdom, klokskap, dug og dåd til styrke i de eiga tid. Ikke alle tankar telebønder hadde vart på gullvektvoget. Ettermæle som de skaper, også de som den gang eigde makt, har å dømme tankar, boner, draumar, som om de ildåd er. Som om ingen andre enn de sjølv hadde vit på kva som tjener landet. Denne såga om en telebonde, herren Halvar, Gråtoppkalla, er ei såge du kan hende her i slekt med. Er ei såge der du kjenner tanken, bona, draumen i deg sjøl når du møter urett. Blir du med på færa langt attende? Høyr! Tonar fra ei bortglemt tid ber deg like inn i sågeheimen. Han åpnar seg i tåkedisen langt der bakom dagen din. Høyr! Høyr tonen veks og sprenger dimma. Thank you.
så i går fikk jeg bom at puten med sveinene sine fær fram med knep utenom lova. Og vi som mente at forelik i fjor gav oss rettene at ende. Det er en ulykke med dette utenlandske herrefolket. Ja, de skulle ikke være her. Ingen har sett meg før vi møtes, og ingen har møtt meg før jeg går. Er du langvegskommen? Langt har jeg fare, men det er stutt at den. Du kommer ikke fra futen, herr Pedersen. Futen sin mann er jeg ikke. En gang vil nok også han møte meg. Du spør meg om jeg er her fra bygda. Ja, det og... Ja, du kan da ikke være fra flere steder samfunnet. Ikke det. Hva vet du om det, du som enda ung? Jeg her fra bygda, og det jeg byrga. Her min stad. Han skal ingen få ta fra meg. Selv om herlet hut aldri så grist. Fra Roalsa reiser jeg aldri. En gang lyt du dra. Hva mener du med det? Er du spåmann? Gå dit du må. Det du skal gjøre, må du gjøre nå. Spår du meg ille? Om tanken din er rett, så går det slik det må gå. Gjør du ditt. Det er din plikt. Det en taper vinn, en annen. Hva mener du med det? Kast en stein i vannet, så får du se. Ringene han laget ender mot strendene langt, langt unna. Ja, det vet jeg om. Steinen slukes av vannet. Vannet er som tida. Og om jeg steinen? Da vil bølgene du lager fanges opp av nye slekter. Og jeg vil dø, mener du? Først da vil du leve lenge. Ja, nett nå vet jeg at herrlær Pedersen legger planer om nye skatter på oss bønder. Snart sit flere som leilendinger på garene enn noen gang. Ta! Det var en ulykke at damen Bolt gikk med på å la denne futen vår få være at. For oss telebønder var det verste som kunne hende. Den kongen vi nå har, han syner seg ikke en gang i landet. Ja, vi bønder er ikke fete med å måtte bøye oss for utenlandske herrer. Gode nordmenn vil ikke det! Vil aldri det! Du har gode tanker i deg, Halvard Torbjørnsson. Hva rår du meg til? Skal jeg våge livet for drømmen om å få rettvise herrer til landet? Gjør det du må. En gang vil drømmen din vært av sanning. Futen vår tar for oss både gård og grunn etter hvert. Jeg har fått trykk på deg.
sier. Puttesveien har trugget opp med meg og kjæringen på livet. Jeg ser snart ingen annen utvenn enn å gi opp hele gården. Han har alt mye pant i nå, men jeg har bot på toppen. Hva har du bot for da? Jeg sa at denne utenlandske futen kunne dra til helvete og krise i meg. Da ga de meg på stan 4 mark sølv i bot. Ja, det hadde ikke, sa jeg. Da stelte han og folkene seg i stand til å ville være på gården, så lenge reisa varer. Ja, da får ikke han pina til å skylte seg, for jeg eier ikke matfuglen ut. Da ble de enda vondere. La meg dømpel bot og reit vekk i fullt sinne. Hva er det som står på? Nå har alle fått krav om skatter som aldri har hørt gjetet før. Det ser ut som deg. Herrene i futestolen mener deg har all rett. Hva for krav er nå, kom til dykk? Jeg har fått krav om snøskatt og bot på toppen. Og jeg har fått samme krav om fiskeskatt. Dette er nye skatter. Hva tid kom disse kravene, og hvem sette deg fram? Herlar Pedersen, futen i Skien. Ikke bedre vei, så han dansk og skulle etter forlika vår ute og landet. Ja, han er en av de to du ble gjort unntak for. Vær helsa, herren Alvar. Vær helsa, Åskulvå. Har du også klagemål å komme med? Putefolket gikk til åtak mot gamle Torstein. Hva? Vant han, og Gud vet hva som hendte med kona hans og ei av brødrene. Til alt hel fikk den yngste dotteren av sprunget fra garn og hentet hjelp. Ja, dette er blåttverk. Hadde det helst lovlig gæren. Her har vi telebønder, så lenge bufe har beintet i landet, hatt dyra våre på fjell om somrene. Ja. Nå kjent uten med krav om at vindene hører krona til. Hva? Og at de får her komme kongelig brev på at det skal skattes av dette. Hva er det du sier? Skal bonden skattes for av bufe på beint i fjellet? Ja, og det sies nå at Amund Sigurdsson Bolt ikke lenger er i landet. Verre båk du knappast har båret fram. Du skulle ikke undre meg det minst om herre Pedersen Ola Bok nå, legg planer om å tyde opp bønner. Om så her, da tenk med bønner lov av egne hender. Ja! Rett, taler han her. Hører han om hans navn? Gråkopp, taler han. Hei, gråkopp! Danske futen Norvegen. Ja! Koste hår, koste gil. La oss tyne futen sånn som han tyner oss. Og det hos skulle gå nå og fortelle om valg mot kvinnene våre. Det finner oss ikke i. Jeg lover å være fører for bønnen om det er så de vil. Ja! Skal vi bønnen oss gå alene, kan det gå sille. La oss gå imot urettvise skatter. Nekt å betale deg, men la oss ikke storm. Jeg trodde du var med oss ennå. Hos skulle gå her rett. Vi skal tenke oss om. Men da må vi få flere bønder i tale, både her i fylte og i grannefylta. Du, Håskulvå, dreng at ende til Rævland og samle deg bønder som der er. Du, får bønder her i bygda i tale. Selv tret deg av til Seen og bygdene der i kring. Så samles vi her og vært samlet om hva vi skal gjøre. Da blir jeg med deg! Og finner deg lavlig høvetet, så skal sverd mitt bite i futeskinnet. Om det så skal bli banen min! Skal jeg måtte gå fra gården min, så kan jeg like det du nå! Men nå skal futen dømme meg! Det tror jeg ikke er klokt her ennå. Du, og du. Tenk med de frie tjenerne mine og dreng ærst på Brølla. Like en sender de båt til Gudmund Helgesson fra Ulsaker. Han vet jeg er å like på. Om du går som jeg tror, vil bøndene i Vestfold og Akershus stå på vår side. Nei! La oss dra litt til meg, han brenner futen inne! Ja! Han har pinnene gått ned og sluttet litt grann! Ja! Det ble likevel slik jeg sier! Og huks! Vi går fram med klokskap. Og tvinger ingen. Om så er at du helst vil være heime hos Gullvå, skal ikke jeg bruke min makt mot deg, men best vil være om vi står samlet. Og huks! Det er futen! Og maktbruket hans vi er ute etter. Møter vi skuten hjemme. Går vi like til Akershus.
Han hadde ingenting å betale med, sa han. Det var ikke penger, huder eller skinn. Da sa jeg at vi fikk være på gården til han hadde gjort opp for seg. Men han hadde ikke brødsmul i huset, sa han. Så, da tok jeg patt i gården. Da holdt han vel sin kraft. Nei, han dropte skjeser til oss. Bøndene rundt Oslo-Vysland.
samme! Nei, det samme mener jeg! Men tror vi kan lite på disse? Bybøndene vi godt kjenner. Nei, disse! Folk kan vi ikke lite på! Du er ikke videre løst på turen her, jeg skjønner! Da vi sist kom sammen her på Roaldstad, og han var gråte og la fram planene sine for oss, da sa Emmy Meiling, la oss nekte å betale disse urettvise skattene, men ellers sa oss i ro. Ennå har ikke herfolk hatt lykke med seg, når de leita oss opp her i bygdene. Og så veis meiler jeg etter vi går her etter råd. Jaha! Heime, sitter nok mannen tryggast. Jeg går med likevel! Ingen skal si at hun skulle gå en vei! Det var sant at hun skulle gå den gangen, men nå ser jeg annerledes på det. Sitter vi hjemme nå, kan vi aldri kjenne oss trygge for skattekrav og utendrenger. Vi ser oss det gikk med lånlaten for to år siden. Nå får lånene så vel at vi en gang for alle får tre på disse utlendingene. Vel taler ikke til landsverk. Ja, en og annen av oss vil nok finne tre, og så er hun lura til bakes hus. Den freden skal vi alle finne en gang, og den reisen skal vi alle gjøre. Men jeg skal ikke ri inn i skuggeheimen alene. Var det sant? Var det sant? Her var det mye folk. Ja, i dag er det folk med hest og fot på alle veier. Men her samles nå alle de som skal fare i lag med her en halvgang. Ja, nå er jeg kommet etter lag, ser jeg. Du har bra vepning, ser jeg. Ja, denne her har jeg smidt for denne fara. Hvor så vi etter? Jeg har smidt bumerket mitt i selve hammerplata. Så, du skal avmerke deg hustømmer. Jeg trodde ellers du var meint å fare med mot guten. Kan hende med å fare hjem til Oslo. Ja, så tenk. Det skal være bra med storkarer inn i det som jeg har lyst til å merke litt, vet du. Men skal vi ikke fare snart? Jeg tror nå helst ikke det har vært til noe, da vi først er kommet inn der. Det kan du banne på, kar! Jeg skjønner godt at du håper på det! Det var ingen som så noe til deg i fylkingen av en bolt-telle for to år siden! Nei, den gangen! Da jeg koste vel hjemme og pratet med kvinnefolka! Mens mennene satte livet til på fridommen! Men hvorfor ikke kvinnefolk hadde den veien hjemme lenger? Hva er det for andre min, du? Det var en til som ikke var med den gangen! Det var så, ja! Og hver mann var tid for! Ja! Den gangen så tar jeg Jarno futen i skjeen. Og det er mest et under han ikke setter livet til hans voldt av mishandling. Og det vet du også, Horskulvå. Det går jo bare ikke så bra. Han har dritt og veldig at han har hatt mot deg, har du hørt? Jeg ser ikke å åpne. Ja, og blei ser ut som. Men du vet denne guttomterpen Olas høyelse hjemme, vet du hva alt for unge enda? Ja, men i den blei så har jeg vel fått lov av herren Halvar. Ja. Guds fred, godt folk! I dag har jeg gjort det ingen har våget! En Halvar! En Halvar! Han er vel i anmarsj? Hva slags karstak er du knytter av? Det skal jeg fortelle her en Halvar når han kommer! Ja, ja, men der kommer noe varslag, og hun ser ut som veldig nytt. Ja, far din mente vel å truge meg, Aslaug, da jeg våget å be han om deg. Det var like umulig å få deg som å springe dårløpet med liv og lege med behold. Men her står deg, som kan vite at jeg sprang ut før to ganger. Du våget liv, Ola? Ja, jeg våget livet for kjærleken, Aslaug. Og nå skal jeg våge livet sammen med far din i kampen mot futen. Du vil fare? Guds fri og godt møte, telebønner. Godt møte, Erik Nikolsson. Du kommer langt, Harald. Ja, jeg gjør så, Erik Solberg. Han var så fort langs veien i dag. Jeg møtte han, Jarand Prest. Han er fra Gjerten, det er jeg. Det er kanskje hos Ulvis som har sett presten. Noen kvar kan trenge til prest, for under reiser jeg. Så, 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 så. Få se noe, Harald. Jeg kjenner lager av deg igjen. Til oppgave etter høvdingen kan se at vi klarer. Nå skal Horskulls
fyrer du nå der stunder for kjemt, Olav Skjoldbreit? Det ikke kjemt, herre. Du sa først det sprang dårløpet, så skulle det få seg. Jeg har gjort min del. Jeg har lest av vittne på det. Så kan noen vittne av denne sanning? Ja. Det som han sier, herre. Først så tok han det lågaste spranget og greide det. Så klatret han opp på det høgste og hoppet ut. Hva sier du så, herre? Det lover jeg så alle hører at det er med heimått fra denne færa med liv og siger skal du, Olav, ha Aslaug til konge. Det var en lovnad, herren Halvarli, men nå vil ikke hesten min bia lenger. Vener og frender, bønder fra hele Telemark, og deg som er kommet til oss fra andre mynder. Aldri er Noreg borten så trakka under fot som nå. Men nå har vi lenge nok funnet oss i at utenlandske menn øyer dette landet. For to år siden reiste bøndene seg under den store føreren Amund Goldt for å kaste av seg dette åket. De vet hvorleis det gikk. De fikk støkke seg, disse utenlandske herrene, og gjorde fred og forlik med oss. Noreg skulle styres som eget rike, og herrene og kong Erik satte segla sine under denne semja. Hvorleis har Noregs konge holdt sitt ord til folket? Alt er glemt. Alt held fram som før. Bønder, la det nå bli slutt på all denne uretten. Det er ingen veg at ende. Men la deg som heller vel krelkår enn å sette livet til for fridommen gå heim i fred. Nå, hva er dette for en svart ulykkesfull? Jeg er Jaran Prest. Jeg er kommet en lange vei fra hjelpen for å be dem hender, Halvor, om å gi opp denne ferden. Send bønnerne hjem til jorda og til fredelig arbeide. Hørte du ikke høvdingen vår sa, Prest? Sånn er tiden blitt at vi får ta seg våpen for å kunne leve med frelandet. Ei uferd vil dette bli. Olav Oppkast, Sverige. At ikke en av dere skal komme fra denne ferden med livet. Jeg skal vel merke den boken! Vend om, gode bønner! Vend om! Du setter deg opp mot kongen og loven med våpen i hånd. Det er opprør og voldtekt! Du skal ikke lære oss hvem det er som fær med ball og urett, Jaran Prest. Du åtvarer norske menn fra krigeretten sin! Er det såleis du tar ham om arven etter den heilage kong Olav og den retten han stridde og døde for? Jeg sier dem enda en gang, herre Halvor! Du skal be for Gud for denne dagen! Gud og den heilage kong Olav er verdige for hver den som vil stri for rett og rettferd! Vi mann sendte herren Halvar ut for å samle fiskerne og bønder rundt hele kysten. Vel vart med fagene, og de lydde på oss. Men ærene vårt kunne ikke løses. Så sendte knektene fra Brunne etter oss, herre. Vi er mange! Vi vekk sår og blodskal. Men den heilage kongen hørte han oss i omvei, så fikk seg fram dette ufær på. Og de andre to? Jeg lå bak en kjær og så at de ble drepen og kastet for ramn og bikker til mat. Og det var ikke knektene fra Brunna? Det var ikke knektene fra Brunna. Akta deg, Olav Markvarsson bort! Å, hellige Olav, lyser deg inn i Guds himmel. Mørketid over Norge! Dra du til møte med din skjebne, Halvar Gråtopp! Og for disse menn skal jeg be som aldri kommer hjem igjen til Telemark!
De reis vi ikke finne vapen, de kan gå her i fred. Med i fred! Bød og brev fra min herre Gudmund Helgeson. Jeg har ventet lenge. Det er langt å ri mellom Unnstaker og Ravndal. Herren Halvard Gråtopp, med Guds som i helsing, til alle deg som ser eller hører dette brevet, lyser jeg, Gudmund Helgeson, at bønnene fra Ullensaker om hele fylket gjør samsak med tjenene og alle deg som følger Halvard Gråtopp. Og det tror jeg at Gud og den heilige Olav vil gi oss kraft og mål til å gjøre Norge fritt og fredsomt at... Ja! Til dykk som vært opptar jeg et eget arbeid. Gå ut til den gamle steinborgen med Holte og reis opp av murene. Kan jeg det trengte jeg sa og verge dykk om, så er at mer ikke kommer opp. Hva så vil, herre min? Det er mitt tru at du kjøpt heng til Roaldstad med liv og seier. Skulle det gå slik at jeg kommer til å falle, så vet jeg at du vil fostre opp Torbjørn Unge, så han ikke vandrer min om farsen. Det lover jeg deg, herre min. Jeg skal be dag og natt at Gud og hans hellige må holde sin signende hand over deg og oss alle. Takk, Torbjørn. Gud signer deg. Løm aldri hvem du er etterfra. Og kom i hug. Du skal være skjold og verge for alle deg Gud har sett deg over. Lover du det, Torbjørn Unge? Det lover jeg deg, far. Og du, Aslaug, dotter mi, be at Maria helst i hand over Gud du er kjær. Og nå, bønner, fram! Ja! Hva var det for tanker jeg for med deg der? Makt mot makt, mann mot mann. Urett krev handling. Urett krev hevn. Slik sa dere, hovdingar før, sier det en. Den som har lydna for lova skal stå. Om lova er urett, hva gjør du så? Reiser du deg og roper, ikke slå. De slo likevel. Væra er full av maktsjuke menn. I 100 år trela deg, sleit deg, fødte deg, døyde deg. I 100 år drepte deg, brende deg, øyde deg. Mann gikk mot mann, hogg han i kne. Du står der og roper. Ikke det! Tei deg, du har ikke makt nok å vite. Du er for liten. Lova er laget for den som er stor. For den som er rik. For den som er sterk. Lova er makt av sitt skaperverk. Det de gjør, de som der for. Vart av kong og fut, av adel og prest, og ut av alle de velfødde, sett som en rest av råskap. Gjør som vi vil, et det du får, og får du ikke noe, så teier du still. Slik sier de herrene, mener det med. De nikker med hovmod og helser Guds fred, kaller på jomfru Maria og vasker seg reine. Det sies de tappte, de bønner som for, at mange fikk bøte med livet, at andre fikk bøte med garer, huder og skinn av gaupe og mår. De som satt andre fikk slite med bøtene, år etter år. De som satt heime, og de som er gråtoppen for. Menneskeslekta er plent som ei elv, der tida sitt straumdrag fører hun med seg. Veltar utføre fossar. Sundslåtte bobler er tankar som brest. Likevel samlast du større og sterkare. Om enn det gikk 100 år før det vart røyndom. En breste bobler ein stad i væra. Kvar einaste dag. Ein gong skal ein konge fredsel og klok stå framat i landet. Ein gong skal dei sjå at straumen har ført deg til målet. Målet er å leve i fred med sitt eige. Målet, at lov er til for flere enn velfødde futer.
er det salg av pølser, vatter, kaffe, is, brus. Skal vi se om jeg kan finne mamma i dette virvaret, da? Skal vi se om jeg kan finne mamma i dette virvaret? Skulle hun komme? Ja, jeg tror hun er oppe.